Ja, president. Disse alvorlige temaene var grunnen til at SV stemte mot disse lovendringene, for det hjelper ikke å vedta prinsipp om at det skal være i tråd med folkeretten, og konsekvensen av de konkrete endringene er det. Og president, det er stor forskjell på en varig oppholdstillatelse som kan være trygt, og et turistvisum. Og statsministeren hopper helt bukk over det grunnleggende prinsippet i folkeretten som heter at man ikke skal sende noen tilbake. Det er altså et absolutt forbud mot å sende noen tilbake som kan risikere å bli sendt tilbake igjen til forfølgelse via tredjeland. Og president, kan nå statsministeren garantere at vi ikke sender noen tilbake til Russland, som er syriske asylsøkere, som har flyktet fra å gjøre militærtjeneste for Assad, og skal være kanonføde for IS? Statsminister Erna Solberg, vær så god. President, vi har foreløpig bare returnert personer som Russland har sagt ja til å ta imot, og det er personer med opphold og med fler innreisevisum til Russland. Så er vi i samtale med Russland basert på at vi mener at de også skal ta tilbake og prosessere asylsakene der. Så venter vi selvfølgelig på hvordan Russland kommer til å svare på de henvendelsene knyttet til det. Og så vil vi selvfølgelig følge russisk politikk på de områdene, og så vil vi da gjøre vurderinger etter hvert som det skjer. Vi kan ikke forskuttere hvordan Russland på alle områder kommer til å behandle en sånn sak i enkeltsaker, og vi må vurdere enkeltsakenes innhold. Det kan for eksempel være at folk ikke kommer fra de områdene de sier de kommer fra. Det må gjøres en individuell vurdering, men vi mener altså at det er Russland som skal gjøre den individuelle vurderingen. Og dette er et ganske grunnleggende og viktig prinsipp i dagens situasjon. Hvis ikke, har vi ikke kontroll over tilstrømningen til Norge. Nå har vi fått kontroll i en periode. Det er også nødvendig.